hos de eldre. Vi ser den gleden de har i øynene når de forteller, når de kommer tilbake. Ungene leser så fint. Ja. En stor del av det å være LIS-Gudhjem er å åpne sykehjemmene for lokalsamfunnet og knytte til frivillige. Man er avhengig av de frivillige for å få dette til å fungere. Det har vært en kjempefin dag. Artig å møte unger, kan skjønne det. Vi setter veldig stor pris på å være med på Livsglede. Og når vi begynte med dette, så tenkte vi at det var et sånn hyggelig tiltak vi kunne bidra til å være med i samfunnet. Men så viser det seg at når vi har vært med en stund, så gjør det faktisk oss minst like mye godt. Når vi kommer tilbake, så er de full av både inspirasjon og humør over hva de har vært med på, hva de har sett. Så er vi blitt mer våken for de litt mykere verdiene. Om det er noen som plages med noen ting, alt ifra å få armen inn i en jakke eller en isbråd på en sko, så spretter guttene og jentene våre opp og hjelper til. Og vi ser at kulturen vår blir utviklet, den blir bedre. Vi ble jo forespurt fra kommunen om vi ville være med på et sånt prosjekt, Livsglede for eldre, og da sa vi ja med en gang. Veldig takknemlig for at vi får lov å være med på det.